Ok, mens vi venter på de andre skal komme, så må dere trekke litt bak igjennom. Bakover, bakover, enda mer bakover. Bakover, bakover, bak, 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 nei, hender bak. Hører alle meg nå? Ja! Og tar dere ned hendene igjen. Kan dere snu dere helt rundt og se helt bak oss med rampen? Så roper dere, hei barnehage! Hei barnehage! Og så snur vi oss rundt igjen. Kan dere høre en annen litt merkelige ting som jeg akkurat har funnet ut? Den sangen dere skal synge nå, og danse etter. Jeg kjenner jeg den damen som har skrevet sangen, og så har den mannen som har lagt musikken når jeg har hatt som elev. Tenk på det. Så gammel var jeg. Skal vi starte? Kan dere være helt stille? Ja! Disse ordene er kjempeviktige. De skal dere huske i mange år. Jeg skulle ønske at alle dere hadde fått dille på å gjøre noen glade og å se at andre har det bra. Det er det viktigste av alt. Nå kjører man knallhøyt og danser kjempemasse alle sammen. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja, vi tar det fra starten. Jeg synes denne blimedansen som NRK har lagt, det er en viktig bit i dette arbeidet. Ja. Vi er sammen, vi gjør noe felles. Så det er... Og så heiser du opp Lunde skole ganske kraftig da. Vi er de beste. Norges beste skole, Lunde skole, sant det? Ja!